slå følge nedover her. Du leder av foreningen FRI. Ja, det stemmer. Og dere delte ut et homoflagg til Kjell Ingolf Ropstad nå, som nybakt barne- og familieminister. Det har vi gjort. Vi har delt ut regnbueflagg og brev, både til likestillingsministeren og den nye familieministeren. Vanligvis så deler dere det ut til den statsråden som har ansvaret for likestilling alene, men her var det også barne- og familieministeren som fikk den. Hvorfor det? Fordi at selv om likestilling tas ut av familiedepartementet, så kan man ikke ta ut skjeve familier og homopolitikk ut av familiedepartementet. Så vi har gitt en klar oppfordring til at Ropstad også skal inkludere alle typer familier, også de skjeve familiene, i den politikken som han fører fremover. Men var du overhovedet engstelig for at han ikke skulle gjøre det? Ja, det er klart jeg engstelig for det. Ropstad har helt uttalt, både han og hans parti, at heterofile er den beste formen å ha familie på. Ja, hvordan har han sagt det? De har sagt det gjentatte ganger, blant annet i partiprogrammet sitt, står det at mann og kvinne er den beste formen for familie og den beste rammen for et barn. Det er klart at skjeve familier, barn som vokser opp i dem, foreldrene til disse ungene er jo bekymret nå for at deres familier skal komme i andre rekke. Men han får jo også gjennomslag for en del sosiale, altså for økning i en del sosiale ordninger, for eksempel barnetrygd og så videre, som kommer barnefamiliene til gode, likevel kritiske til KrF, at KrF skal bestyre det departementet. Det er klart vi er bekymret for det, for vi vet at KrF ikke har støttet så veldig mange av våre rettigheter. Og vi vet også at Ropstad helt uttalt mener at det er greit å diskriminere, for eksempel homofile lærere i friskolen. Og friskolen er jo en av de områdene han nå på mange måter får ansvaret for, med at han får ansvar for tro og livssyn. Han tok imot flagget? Han tok imot flagget. Han fikk også en plakat med oversikt over ulike typer familier, en familiemangfoldsplakat. Og så har han fått et brev med en oppfordring fra oss på de utfordringene som gjenstår, og så må lytte til oss i de utfordringene som kommer. Vi håper at han blir en familieminister for alle familier, og ikke bare for noen. Fikk han... Fikk